Og dette er sperreavtak som landstyret gjør i samband med Fudjalåna. Og i årsøken til oppskottet sier det at utrastnar og hakkar rettelig negv, til for at holma utrastel voksne stender, og en jauning av allmannarbeiden vil mer ens, og at omkring tekniske brøydninger vil eisen gjør der, og i hese samband. Man kan stort si at det som atlander gjør, det at verande brøyd skipa ved tilgjørende størvån, hon får salta fram, men man lackar lönar och utskottet från 20 000 ner 19 kroner. Det ska ge en spärring på 1 miljon. Och så bröt man skiparna vid tilläggen störvån. Och till det att en skipan här som allt är nutjo som kommer fram ät skulle vara nutjo malen ha en ära skipan. Här som möjliga högsta lönar och utskottet vid 18 522 kronor om månaden. Här ligger så en spärring på 500 000. Og så vil sagt at man jaunar veitingarna til arbeidsbygging og jauning og veitingar til arbeidsbygging og det skal så gjeva 250 000 kroner. Og så rankar tekniska brøydningar mån til at man finner lovna om allmänna tjänst og veitingar. Til sammen skal man si 1,25 millioner. Og er man fer så drastisk inn og brøyter skiparna til hese menneskene som lever under hese veitingene fra landen for så litt penger til etter akkurat ikke Janaflokken og skiljant. Og Janaflokken får ikke ta undervisning oppskotten. Det som jeg først kan si til at hente skiparna har vurst seg å være øyelig god for rettelig negv. Nå nevnte jeg onker at det var 325 onker tøll av 345 størv til samans, og i første samfunnet i det som brukes av skipene. Og hette er folk som har innskar avbjørnger, men som gjerne vilja være vidt til at bytja det samfunnet opp, og være vidt til at gjøre sitt utkast til samfunnet og i dagligden. Hette er folk som har en tilværelse som er strævende framan undan, men som kunne være vi og hava en sosial dagligdag sammen med Jørgen og en arbeidsplass. Det var en hakre løsdikt, det kunne forsyrtja seg og søgnen, og gjeva et utkast til arbeidsmarknaden. Og til hava sosiale relasjoner er øyelig viktig for en menneske, og til få disse menneskene, annars skulle de sitte heima ensamhet i 4 pensjon etter årenskipanen, som kanskje kostar nekk mer for landet. Så stenta. Vi kan med dere folk som må heim, ur disse skipene som er tilgjørende starve, at vikmante personer sitter heima og kanskje får depresjon og annet bare ved siden for jøntje. Og her var så flere lakna vidtaler, flere stolsfyrkjøpene, flere sjukra deppenger om det skulle være man prøver et eller annet og det er ikke rikket i. Innleggingar kanskje så stenta som kostar nekva penger for samfunnet. Så spørningen er om man sparer et sted og utrastnar fløy med ut av en sted. Så hette er, som man sier av gøven foreskolen, sparing etter reiv, etter munntids. Så da man sier til at man vil spære snøkene for at holde utrastel voksne, så vil man ikke huske om til at han utrastel voksne, han vil ha ørenøkene. Men ikke snøkene. Helt skulle man stå på under disse skipene og fortalt øren etla visst hva man kunne tilgjøre noen ting, men at henta skipene er kanskje den beste skipene bare for arbeidsgiver. Du tar vi på det. Tar på jeg bare at vi skulle være vi. Og jeg tykker ikke det er en arbeidsgiver som heldur etter en kjelig skipa. Jeg tykker alle er rettelig glede for skipene. Da man kommer til å si at folk vi avbjørngon av innskonslæg. Altså, nå kjenner jeg sin til det selv, hvor jeg har arbeidet arbeidsplass her som åker folk har haft disse avbjørnene og vært en tilgjørende starve. Og jeg så ikke folk kommer til arbeids, selv om det ikke er megna eller fotland arbeidssted, og kunne få til virkjenning å få en fotla sottmåla løn som alt vidt ånder få. Det er fantastisk. Det er folk som er så glede
og ha et iverskott eisne heima til familiene, og kunne vise timene familiene at de har et virre i samfunnet. Og at barntarra kunne søke opp til foreldrene som minster borgere i samfunnet. I stedet for å søke oss ofte i dagen, da barnene var i skola, og kom hjem til foreldrene som sa at jeg søkte oss ofte til å komme hjem. Det ikke virret liv. Og tog hette at han beste skipene fyrir seg folksene, som har bruk for takk med folk som har lov av gikt og som ikke kunne fysisk arbeide mer enn halva tøy, eller 3/4 tøy, men skulle stadigvæk forsørge en familie, vi lanen og husarhald i øren, og få muligheten å få en sintre av veiting fra landet til å kunne ha et vanligt liv. Vi brøyt disse skipene, så kører vi folk, og i skipene i allmanna versen, fyrtøybransjon og annet, her de ikke får et vanligt liv. Man røyner å gjøre det til allmänna klienter. Og det alltid ikke rett. Og tog vil Janaflokkeren motmelde snoppskottene, og vi får ikke ta konto ved tog på nærkere som helst måte. Vil jeg melde til at man i trivnavnenten finner en annan måte at spærre, eller man spærrer omkring ærestene. Så jeg trykker ikke til en spærring. Jeg trykker vel at dette en stor utrøselig langt. Takk for det.